greit, da. Ja. Jeg må på midten. Det er løp, det. Ja. Dette er isbrakken. Vekk! Det er sprakken, tror jeg. Det er sprakken, jo, gud. Og det går unna, ja. Det er det.
Oh, ja, ja. Med hans stund verdens mest kopierte bil. Alle laget. Yeah.
der som kom kjørende I 30 her. Det måtte være bare to fartsutter. To strekninger som kjøres to ganger. Ja. Oh,